Det er en veldig spesiell følelse. Da, da er det jo For det første så er det, det er alvor. Det er, det er liksom ikke noe du, du, du kan ikke snu. Det, det er, da er du inne i kampen, og, og, og det går veldig fort. Eh, og du, og du, du rekker nesten ikke å tenke. Eh, da, da er det liksom alle all sånne opplærte ting det, det skal bare sitte. Eh og så er, så er det mange psykiske elementer som, som spiller inn når du holder på. Plus, inn, midt inn i kampen kan du plutselig bli redd. Du kan, øh, øh, du kan føle deg veldig sliten øh, og, og, og liksom føle at det, nå, nå er det ingenting igjen. Det er helt tomt, men så, men så treffer man med ett slag. Og plutselig så bare kjenner du at du har masse energi. Så det, er, det, så, så det sier litt om hvor mye det, det psykiske har å si. Da. Så, så da, da, da snur det plutselig på ett slag. Pluss så, har du, så er du Supermann igjen. Så det, det, det er litt sånn spesielt med boksing at ett et slag kan snu opp ned på alt.